Hvor er dere hen da, forresten? Jeg er midt i mellom der vi skal være av byen i. Jeg er med stables nå. Nå sitter jeg opp på en hest, ikke min. Hvor er du da? Oi, hei Martin. Martin, Martin du flyr! Martin, det er ikke neste! Du flyr! Du flyr! Du flyr! Martin! Ikke fagge bort igjen nå! Nei, nå er det en hest, men du springer bak her. Opp i luft da. Martin, bare ta en crazy fuck her. Ja, du... Martin, har du bra? Jeg ser hesten, jeg ser deg, men dere er ikke connecta. Hva skjer hvis jeg setter dere på? Jeg ser ikke hesten, jeg. Nei, du bygger ham! Bitch! Yeah! Motherfucker! GTA, vet du! Nei, du kompis! Jeg kan ikke se hesten engang, jeg. Nei! Jeg kan bare dele på hver gang. Nei! Nei! Dragen kommer seg akkurat. Jeg kan ikke pille bue, jeg kan ikke skyte han. Hæ, hvor er dragen? Han kommer jo rett opp i tårnet, kompis! Oi, det ser jeg. Han får spant, hvor blir han av? Jeg ser han. Og nå kommer han. Nå suser han ned i øynene. Det kommer ut sånn 8 drager. Jeg har en quest bak av liksom, men hvor vet du faen kommer på mappen? Hva er dragen? Klatrer i luft. Oi, hva faen skjedde? Han klatrer, han går i luft da. Han flyr ikke. Oi, Det er sånn legit. Jeg er vondt.